우측에 올라오면 되죠. 이게 나야 캐비어다. 이게 아니고. It's raining. It's also good sign for us. You know. Thank you. Okay. Thank you very much. Hallo, på vegne av tibetanske samfunn i Norge og den norske Tibet-komité vil jeg ønske alle dere er velkommen her. Og nå vil jeg overrekke. Nå er den flammen for Tibet er i Oslo. Og jeg vil med glede introdusere den, levere den til Stortings-Tibet-komitéleder Olevik Thomassen. Kjære venner av Tibet, kjære Tibet-samfunnet i Norge. Det å trosse regn er ikke så mye i forhold til hva dere har trosset i mange år i den kampen dere har ført med ikke-voldelige midler for et fritt Tibet og for et minimum av frihet for deres folk. Vi tar imot sannhetens flamme som et symbol på det sanne bildet av Tibet. Flammen bringes verden over for å gi oppmerksomhet til den dramatiske situasjonen som tibetanere i Tibet lever under. Kinas mangeårige undertrykkelse av den tibetanske kulturen og landets opprinnelige befolkning vil nærmest ingen ende ta. Vi kjenner historien så alt for godt. Grunnleggende menneskerettigheter respekteres ikke, og alle sider ved tibetanernes daglige liv undermineres av kinesiske myndigheter, som religionsutøvelse, utdanning, språk og selvsagt enhver form for ytrings- og informasjonsfrihet. Massiv innflytting av kinesere gjør også tibetanerne til en minoritet i eget land. Vi beundrer den utholdenheten dere har. Vi beundrer den ikke-voldslinjen som dere følger. Og vi tar inn over oss med stor medfølelse den tragiske rammen som 52 tibetanere har gitt gjennom å sette fyr på seg selv som en siste desperat handling for at omverdenen skal kunne kjenne den fortvilte situasjonen Tibet lever under. Men tiden går, og Kinas vekst til å bli en av verdens store økonomiske supermarkeder setter verdens interesse for det tibetanske problem i skyggen. Obo er et varsel ikke bare til norske. Vi har mottatt sannhetens flamme her i Oslo i dag. Det er mitt håp at den flammen kan leve videre, og ikke bare være en gnist som går i glemselen fordi den kinesiske overmakten blir for stor. Til lykke med den kampen dere fører. Alt godt for fremtiden, og måtte sannhetens flamme brenne for alle mennesker i Norge og verden. Thank you. Velkommen fra ungdomslag. Halvor vil si noen år. Vær så god. Hallo, kjære alle sammen. Mitt navn er Halvor, og jeg skal si noen korte ord på vegne av Tibet-komiteens ungdomslag. Vi er nå 45 medlemmer og vokser fortsatt. Det startet med at jeg og noen venner leser om Tibet. Vi synes det var rart at menneskerettigheter kunne bli brutt, at diskriminering på grunn av etnisitet og totalt fravær av ytringsfrihet kunne foregå så uavbrutt. Kina har uten noen nevneverdig i vestlig innblanding ført til 1 million døde tibetanere. De har gjort et av verdens mest fredelige samfunn
til et samfunn der tibetanere blir diskriminert, ikke får lov til å utøve religion og ikke engang får være bilde av sin åndelige leder. Nok er nok. Jeg håper at vi en dag får se et flink Tibet. Men bare det at Norge og verdenssamfunnet åpner øynene er en start. Takk for meg. Tusen takk for. Nå vil vi prøve på bildeforsynet herfra. Så skal vi ta et gruppebilde. Så altså, prøve å ta meg for å se til det debattstjertene. So many Dashidaliks to everybody, and many greetings and thanks for our MP of Norwegian MP who really already spoke problems and his support to our country of Tibet. So I would like to say thanks, and also here typical weather of Norway, and in the middle of raining. So many Tibetans and also many friends are here. So in the name of all Tibetan, particularly as a member of parliament in exile, Mrs. Chungda Kuring and myself, I want to say yes, thanks for your participation, your presence and your support for Tibet. As you know, why we are doing this Flame of Truth, worldwide traveling and sharing message of peace and non-violence, because in Tibet, still these days, situation is worsening and a critical moment these days. Many Tibetans are suffering under the repression of Chinese government. So many people know the problem of Tibet, but we don't get enough support from UNO and the European Parliament and EU, etc. And millions of people in the West also, they don't know our problem, the suffering of Tibet. They don't want to know, and even they have no means to know. And Chinese government controls the media and the reporters in China and Tibet. Tende lucha lo sabe tende teri namla kama sabe tende dana sala sabe tende la kusho la tega sabe tundunga tarakana yobe sunju la tega sabe tundunga tarakana yobe nilo shugu chuna la kusho dana yoyo yongba shado jisibe kundone yo taga kusho na bana tende yo aro na sushindu shugure lele yo taga chandu shindu jogere lele yo rumba tamena zanare de chane yo rumba chumena chunare de chane yo changa changa ko kala dune yo patani ba yawla kene yo jija suba kala kene yo la kusho na mo nyebe milam sujoge tende jemi mabo dala loko milam Thank you for coming. Lamala, and I want to say really
thanks for receiving us, the Flame of Truth here in the Dharma Center. Really important because this Flame of Truth is traveling worldwide in all continents, and this Flame of Truth is the part of European tour, So there's other torch going in North America, and other torch in Canada, and other flame also in South Africa, and then to Australia and Taiwan, and also other one in Russia. So in India, the 3 flames are traveling, and now this is the one in Europe. So starting from Barcelona, as I live in Barcelona, so we started on 2nd September, and it will finish on 4th November in Geneva, Switzerland. Vi er her for å samle signatur, kun signatur, ingen persondata, som skal sendes til FN som et protest mot Kinas politikk I Tibet. The old tradition of Tibet to call the Norwegian people, and I purposely blew the horn here so that the Norwegian government will hear the cries of the Tibetan people. 52 Tibetans have given their lives, their precious lives, for the freedom of Tibetan people. For å støtte den erklæring, Flammen of Truth I Oslo. Den har vært her allerede I går. Vi samler her igjen. Og to all of you who are here, we are gathered here today in order to ask and give awareness to the public here in Norway, the public, the citizens of Norway, and also MPs and the politicians in Norway, that we Tibetans inside Tibet is suffering these days. Please wake up UNO and listen carefully our message and our request. European Parliament and EU and we Tibet need you. Now is time to talk. It's time to dialogue. So Norway is the 13th country, the 13th one, So we have gone 12 before. This is the 13th. Now still we have 10 more countries to go. Those who came to listen and participate in this concert, thanks, and especially this Flame of Truth, as you know, inside Tibet, sounds very nice. Peaceful people, rule of the world, lamas singing, but reality is not like that inside Tibet. So Chungdala is from Norway, so she will talk a little bit in Norwegian. And my friend here, he is my Spanish friend from Barcelona. We are traveling these 23 countries by by driving, driving a small car from Spain. So he is my driver, he's my assistant, he's my photographer, he's my journalist, So this is really, so thank you for everything,
Det er ingen persondata, bare signatur og navnet.